et veldig, veldig godt samarbeid, men nå tar han saken i egne hender her, Sønne nå. Neste match på lørdag, Elverum. Det skal bli en superinteressant match å følge. Så er det Rivesjø. Og en kjapt i gang på Lukas. Holder tempo inn og Sønne nå. Får forsøket reddet av Bjørnstad. Gripper fint der Bjørnstad. Armen over hodet. Kommer ut da. Sett på prøve. Prøver igjen. Sandefjordsgutten til Elverum. Må gå og sette seg på sidene. Så gjøres det feil. Vurderer det der på det fjerde steget. Godt gjenlegg. Her flyter det. Veldig godt. Og Seradia setter den for Elverum i undertall. Går opp i 7-3 her. Første omgang. Runar sliter nå med å finne ut opp fra start. Og så er det Kasper Thorsen Lien skjærer inn. Og der er han i gang også. Minutter uten scoring. Men her er det muligheter, og da lures også bakken Øyen. Det blir en utvisning også i den duellen der i hvert fall. Dommerne snakker sammen. Katt. Det er et godt forsøk det av Helland. Han får lå under 8-3, men da kan man ikke kaste bort ballen på den måten. Nummer 2 på ryggen. Går rett på sak. Nede denne rekka her nå. Der. Det er et nydelig nedtak. Og så er det en god redning. Og så kommer et innspill mot en linjespiller. Og nå tar Petter Lukas først. Det går på nypolette skinner, og så står Bjørnstad i veien. Ja, svart opp litt nå da. Bakken Øyen var best først. Smeller igjen direkte den andre veien. Av dagens. Til linjespilleren sin. Lukas. Det er bra gjort. Til Thorsen Lien. Han leker seg. Han er i forrykende form. Kantspilleren med på timeouten, synes jeg. Dette Runar-laget. Godt gjenlegg. Teige Bø. Der er bakken Øyen. Ut. Her er plassen i øyeblikket. Det er mye på spill her. Det er fast. Holder den fast. Og så er i gang. Lukas. Vi får det fjerde skrittet, mener dommerne. Ja, han er ikke enig i det. Han velger det fram og tilbake, og så er det Runar som ender opp med å kapitalisere på den. Litt mer i potten. I overtall her nå, Elverum. Blomgren. Ja, smetter inn den avslutningen der. Satsen oppe. Må ta avslutningen, og gjør det mestelig. Lea Knudsen. 83%, det lar seg høre. Så er Abad. Det er mye trøkk der inne. Bakker den inn. Godt innspill også. De kan spille undertall, de. Det er det ingen som helst tvil. Lukas inn her. Spilletid i Røndal sitt fravær, så er det Sindre Heldal. Her effektiv og meget presis der ute. En Teige Bø. Ja, vinklet blir for spiss. Vært på oppkonjunktur, må vi kunne si, utover i denne omgangen. Her er Helland Andersson. Nå er det Elverum som får et jobb. Godt i 7-6-spillet sitt, synes jeg, hjemmelaget. Ja da, Lindell har skutt seg inn nå. Ja, jettelystet. Bøsjø. Fløtter seg mot defensivt der. Armen kommer. Bjørn Larsen og Avant jobber i to spann inne på linja. Inn her i seg selv. Sjansen og et utgangspunkt før andre omgang. En Blomgren. Skåringen her nå. Nå har de brukt tida veldig fornuftig. Og enda mer fornuftig. Rish Knudsen. Seg litt, men Elverum er fortsatt to foran. Nå har de fått seg en pause, tatt seg en prat, og Helland Andersson går rett i angrep og skårer.
Ja, setter fart med en gang da, ønsker du. Som etter hvert handler. Gode overtalsminutter, Syversen. Setter inn den. Ja, godt for landslagsspillet Syversen da. Og så får den, hadde to muligheter. Alt i potten, så er det Seradia. Og så kaster de bort ballen. Det er en nydelig jobb av Riversø. Her er det muligheter. Og vel så det. De avsluttet jo gangen veldig sterkt rundt. Han har vært sylskarp i denne matchen, men der kommer hans første miss. Deilig det for Jan Andersson her. Og rett på sak igjen har skutt seg virkelig inn, altså. Lindell, ja, Knudsen. Finner Syversen. Som gjør en kanon, tar de fleste verktøy i skrinet. Nå er det straffekastet, og den reddes! Bakken øye. Ja, jeg tror han treffer. Det er rødt kort. Har ingenting å si. Ball treffer ansiktet. Men det var utur også. Nå er det Langås, som skårer for hjemmelaget. Ugunstig fase for Runar, og da er det godt å ha Teige Bø som kan... Viktig å få Teige Bø i gang. Så er det Kasper Thorsen-Lien som eier disse situasjonene stint av selvtillit. Ja. Grøndal, som var svært delaktig i den kolikken, han sitter fortsatt. Erby Syversen, de gir seg ikke Runar, det skal de ha. Strålende spilt igjen av Lian Knudsen, som er den armen og den ballen, så ikke han får slippe den videre. Det er han flink til. Lukas tar ansvar, og det gjør også Helland Andersson. Prikkskytter. Lindell fra 7 meter, og han setter den opp i bøyla. Seradia klarer ikke å presse det. Godt spilt der. Ja, det er jo fantastisk spilt. Og så er det Bakken Øyen. Momentumredning. For det gir scoring for Lukas og Elverum. Ulvik prøver seg igjen. Går rett på sak, skjærer igjennom. Her går det fort. Ja, nok irritert. Han har to utvisninger i den første omgangen. Til at han må være litt mer forsiktig enn det han var. Henrik Helland Andersson er jo effektiv, men den går rett på Bjørnstad, holder den i fast grep. Lindell får omsider satt i gang, og da er Teige Bø der via noen armer. Foran Runar. Helland Andersson, Abad spinner rundt, og så går den til side for mål. Knudsen, her går det fort, og så får ikke Syversen tak i den. Brunsetur. Lien er en strålende redning. Han blir forstyrret når han skal avslutte. Kommer 7-6-spillet til Runar. Angrepsfeir Ørstad kommer inn. Og så snapper Bulvik den nå da. Helt alene her, men Bakken Øyen har vært god i dag. Og Bakken Øyen retter den nå. Lydrast der, siste skansen. Holder bak. Så er det Lan Andersson som vrir det. Skudd. Og så gjøres det en ny feil her. Nå røyner det litt på for Runar, som er i feil med å tape terreng. Kasper Thorsen-Lien har noe uoppgjort, og det har vel vært på kontakt. Det er den tredje utvisningen, det. Det skal jo holde seg unna de sitt. Den setter han. Der lurer han siste skansen. Nytt rødt kort til bortelaget. Og ny redning Bakken Øyen. Avan. Ja, nå girer de på, som skal være med å bære dette Runar-laget. Nå er de ute, men det er flere som kan ta. Havan står helt fri og frank der nesten. Se hvor effektivt også er han. Ja. Klart ytterligere. Nå er det 5-måls differanse igjen. Lea Knudsen, Bakken Øyen, seiler opp som etter den andre. Så er det Thorsen Lien som eier den kampen. Nå
Og så kommer han vant ut med den, og dette er søvnende nå. Han finner kompis Kasper Thorsen Lien, og nå renner inn her Eldrum. Er i ferd med å si takk for følge. Fullfører og gjør jobben. I rekkene og Eldrum, de bare smir på. Eldrums kverna går, og vel sånn match. Og så blir det fort mer her. Kjeldal ikke bommer på det åpne målet, det gjør han. Gjør jobben. Kommer skåringen på den. Ja, nå handler det litt grann om ære. Det å stå imot defensivt og spille seg til. Men Elverum gjør akkurat som de vil. For stor grad, Lukas. Gjør også. Begynner å gå tom for fantasi. Men der kommer innspillet til Syversen. Han gir seg ikke. Et godt innspill igjen. Meget, meget vass. Gitt Elverum mange gode angrep av Pate. Laget fra Sandefjord. Bakken Øyen da har vært strått. Nå da, Helland Andersson. Her går det fort, her går det. Helt strått. Tøff i duellspillet. Hulvik. Blir det to minutter. Det er Blomgren som... Det er Knudsen. Den. Dette er en som gjelder nå for Runar. Har veldig viktige matcher som kommer opp. Ja, til side for mål. Syversen. Får den goalen. Er stille i hallen når Runar skårer. Forsvarsspillerne bytter passningen. Ulvik har du oppgjort med Bakken Øyen. Startet jo den nå ganske positivt. Bø. Legge Bø ut til Ulvik. En klassespiller. Og lurer den inn i Thorsen Lien sitt fravær. Så er Lindell. Syversen. Ja, han takk Elverum ifra med alt det de hadde. Oi, god kamp har han gjort. Patrick Helland Andersson. Han har stått fram. Gullund. To viktige brikker. Mister jo Grøndal, mister jo Sønne nå. Her er det. Sjekke, de graver inn noen goller, men bytter dem. Toppemester forsvar noterer seg, og så er det Lindell i stanga. Felleren, dommeren bak målet der, kontringsmuligheten da. Søgaard. Nå er det stor strekk her i begge leirer. Nå er det litt anarki utpå her. Halvannet minutt igjen. Lea Knudsen, innspill. Syversen setter den. Her ikke blir ydmykt, og så pynter han på sin egen statistikk. Og det kan også Ulvik gjøre nå, så har han... Fortsatt noe uoppgjort. Helland Andersson vil ha den siste, og det får han også. Sjette mål i den andre omgangen, det syvende totalt. Patrick Helland Andersson.